Kystflåten fisker mesteparten av den ferske torsken som landes i Norge. Et ganske omdiskutert tema er at kvaliteten varierer mellom de ulike fiskeredskapene. Men stemmer det her kvalitetsvariasjonen mellom fiskeredskapene? Det skal jeg spørre han Sjur, en god kollega her ved Nofima som har forsket på det her faktisk i mange år. Ja, Sjur, denne kvalitetsvariasjonen mellom fiskeredskapene, stemmer det? På juksa så kommer fisken hurtig ombord, og kvaliteten er god på omtrent alle fisker. På lina så kommer også fiskene en og en ombord og kan håndteres effektivt, så der blir 9 av 10 fisker holder høy kvalitet. Når vi kommer til snurrevad, så fanges det mye større mengder fisk samtidig, som gjør at fisken blir litt mer stresset, og det tar litt lengre tid å håndtere fisken ombord. Så der er nok 3 av 4 fisker holder høy kvalitet, mens 1 av 4 er litt lavere kvalitet, litt mer blod i muskel. På garn så fanges fisken i maske og holdes fast der over en viss tid, og det gjør at noen fisker dør i redskapen, og at kvaliteten på noen blir kraftig redusert. Så der er det omtrent 1/3 av fisken som vi holder som høy kvalitet. Når det er sagt, så er det sånn at innenfor hvert redskap så er det en stor variasjon. Enkelte fiskere får dette bra til, og det viser at det er rom for forbedringer. Ja, interessante ting Sjur har å fortelle. I neste videoblogg så skal vi snakke nærmere om hva både fiskere og fiskekjøpere kan gjøre for å øke kvaliteten på torsk og annen hvitfisk. Så følg med.